Går du i terapi? Har du lest boka? Kommer du til å lese den? Thank you. Det er rett og slett to år med terapitimer som jeg har tatt opp på bånd og transkribert. Og så har jeg tatt bort det kjedeligste og det tristeste og det som kanskje går alt for mye utover andre. Og det er det. Gjør det kjedelig ut, kanskje? Jeg prøvde vel å underholde psykologen litt. Og ville at han skulle like meg, men jeg tror han synes at andre er mye morsommere enn meg. Jeg tror han refererte ganske mye til Harald Veia og sånn. Så jeg tror at han liker Harald Veia bedre. Så jeg ga opp etter hvert. Så det starter jo med litt sånn tull, og så ender det opp med tristesse. Da. Jeg går innimellom nå, men nå er jeg mer sånn som at, eller akkurat som en McDonald's drive-thru, da. Det var en periode hvor jeg måtte være der hver eneste uke. Jeg var der så ofte at jeg var i bryllup en gang, og da var det en fyr som sa til meg sånn, jeg kjenner igjen deg. Og så sa jeg jobber på TV, så sa han, nei, jeg jobber i en drive-thru på Gaustad. Men nå er jeg bare innom på McDonald's innimellom, og det samme med psykologen. La meg tenke litt. Kongen, er det lov å si det? Er det veldig tradisjonelt? Er det lov å si nattedag, kongen? Hvis du er litt nysgjerrig på hvordan det er inne i terapirommet, så kan du lese denne boken her. Nattedag, intervjueren. Jeg kommer aldri til å lese den eller høre på den. Men hvis du er en kvinne i midten av 30-årene som er single og kanskje spiser litt for mye og savner noen i livet ditt, så kanskje du vil kjenne deg litt igjen.